Ja, god morgen alle sammen. Jeg heter da Sissel Hollem. Jeg sitter da helt åpenbart i denne strategikomiteen. Utover det så har jo jeg også en fortid som medlem i AKP. Altså, apropos litt av de diskusjonene eller bokbadet vi hadde i går. Av en eller annen merkelig grunn ble jeg bedt om å melde meg ut i 91. Og det gjorde jeg for så vidt. Men jeg har jo alltid senere og frem til nå vært tilknyttet Rød Valgallianse og Rødt og sånne ting da. Det jeg har i all hovedsak brukt tiden min på, det er at jeg har vært tillitsvalgt i fagbevegelsen i et drøyt 20 år. For noen få år tilbake så ble jeg fast ansatt i fellesorganisasjon og jobber der nå med tariff og forhandlinger og sånne ting. Men når jeg da ble ansatt og ikke var tillitsvalgt lenger, så følte jeg også litt sånn behov for å jobbe litt mer politisk igjen da, sånn at jeg har vært litt mer aktiv i rødt sammenheng, kan man si, i de siste årene. Jeg sitter også som vararepresentant til bystyret i Oslo. I tillegg til at jeg da sitter i sentralstyret. Ja. Dette var dette. Og så tilhører jeg jo liksom den der 60-tallsgenerasjonen, som det er veldig få av i rødt, altså. Det, av en eller annen merkelig grunn så er det mange av dem som er borte. Så det er bare å finne dem og få dem tilbake. Ja. Jeg skal prøve å si litt om arbeidet i komiteen. Jeg skal også prøve å si noe om de mer overordnede diskusjonene vi har hatt. Og så vil jeg nok presentere mer, ja, litt av de avgrensningene vi har gjort i det arbeidet da. Altså, hva skal strategien være? Og tenke nok at diskusjonen må dreie seg litt om det. Hva skal en strategi for perioden 2019-2025 være? Ikke sant? Hva er på en måte det prosjektet? Og at når jeg kommer på slutten, kommer litt mer over på forslagene som ligger nå i første utkastet til komiteen, da, så dreier det seg nok mer om at vi ønsker mye nå fremover å få innspill på hva vi skal gjøre i perioden frem mot 25, og hvordan vi skal gjøre det. Og så tror jeg ikke jeg kommer til å bruke de 40 minutterne jeg har fått, sånn at hvis vi får tid til det, så tenker jeg at det går an å få tid til en liten runde med spørsmål til mer sånn type utdypning. Ja. Og så er det sånn 50 pluss, da er det av og på med briller hele tiden. Det er veldig vanskelig, men jeg skal gjøre mitt beste. Skal vi se. Ja. Det var jo en fin forskjell. Strategikomiteen ble jo satt ned av landsstyret i januar, tror jeg, i fjor, cirka. Som vi var inne på i sted, Line-Elise Øhn-Melen, tidligere leder i Ungdom, er leder i komiteen, og Jukke er sekretær for oss. Så er det Silje som er nestleder, og jeg fra sentralstyret. Ramin Sheikh fra Rød Ungdom. Maria Nilsen Aksberg, hun hører jo til Rødt Innlandet, ja. Og Ragna fra Trøndelag, som begge sitter i landsstyret, har vært med. I tillegg til det så er det da Sofie Marhaug, Arne Roligjorde, Frode Bygnes, Marcel Ingles og Thor Aksel Ulriksen Hemnes. Så har Mari Eifring også vært valgt inn. Hun har i all hovedsak deltatt på de to første møtene, knyttet til at hun ledet arbeidet med den forrige strategikomiteen. Og tidligere, det var liksom historiebæreren da, ja, for alle de nye. Mandatet til komiteen har jo vært å revidere den eksisterende strategien. Vedtaket som lå til grunn sa også at en ny strategi skulle baseres på en oppdatert klasseanalyse. Det ville være viktig å forankre en ny strategi gjennom partidiskusjon. Og vendepunkt, den store strategikonferansen som Rødt da hadde i februar, skulle være oppstarten på dette arbeidet. Så langt så har vi hatt 5 møter. Jeg skal komme tilbake til hvordan vi skal jobbe i avslutningen, fasen. Men det må sies at til tross for bred og flott medlemsdeltakere i denne komiteen, så har det vært noe lav deltakelse på de møtene vi har hatt, sånn at
Ja, og sånn det vil endre seg eventuelt I sluttfasen nå, det vet jeg ikke da. Men det jo litt synd. Men jeg bare sier det. Ja. Ok. Vi startet da opp med vendepunkt. Jeg vil jo anta at flere av dere også var der. Hoveddelen av programmet der gikk jo på det å diskutere klasse, arbeiderklasseperspektiv og hva slags parti vi skal være. Det var også noe diskusjoner knyttet til det med arbeidet som folkevalgt. Det var diskusjoner om hva de viktigste utfordringene for arbeiderklassen I dag. I forhold til partidiskusjon så var det jo mye diskusjoner også knyttet til partikultur. Ikke sant? Hvilken type parti vi skal være. Det var mye diskusjoner rundt det med utenforskapet. Jeg skal komme tilbake litt til det, men det litt sånn den der diskusjonen I forhold til SV også, ikke sant? Det der å være rettferdighetsparti og ivareta alle opp mot det revolusjonære perspektivet. Da. Men, ja. Men det var en ganske synlig diskusjon på den vendepunktgreia, da, for at det var jo mange gruppediskusjoner, og vi I komiteen vi har fått oppsummeringer fra alle de gruppediskusjonene som var, da, så vi hadde det som utgangspunkt når vi hadde det første møtet. Ja. Og det var diskusjoner som gikk på klassestolthet, for eksempel. Og hvor vanskelig det I dagens samfunn. Skal vi se. Så var jo oppgaven å sende ut et debatthefte sånn på vårpartene I 2018. Det klarte jo ikke komiteen. Debattheftet ble sendt ut etter ferien. Jeg husker ikke helt om det var august eller september. Det var satt sammen av tre tekster som prøvde å løfte I hvert fall følgende punkter. Partiets rolle I en situasjon med økende forskjeller og økende motsetninger I samfunnet. Det store slagordet til Rødt I en tid har jo vært det her med fordi fellesskap fungerer. Men hvordan skal vi få fram det her I eget parti? Altså hvordan vi jobber sammen internt. Og også I forhold til den eksterne aktiviteten vi har. Hvilke lærdommer trekker vi av venstrepopulismen I Europa? Hva med høyrepopulismen? Og fremveksten av mye høyre. Og kanskje enda verre bevegelser. Sosialdemokratiet I en ja, ganske omfattende notat og begrepet om forskjells-Norge og det som politisk prosjekt og I tillegg det her diskusjonen om hvordan jobbe da, som også Brikt for så vidt avsluttet med, hvordan jobber vi parlamentarisk, hvordan jobber vi utenom parlamentarisk og hvordan det med de motsetningene på synet I forhold til den type arbeid. Skal vi se, nå må jeg se at det Jeg må ta på brillene og si at jeg husker alt jeg skulle si. Der. Nei. Ja. Når det gjelder det med forskjells-Norge, så jo en av utfordringene selvfølgelig det der å hele tiden hvordan synliggjøre de forskjellene og konsekvensene som følger av det, ikke sant? Og hvordan agere politisk I forhold til det da. Og hvordan synliggjøre de ulike interessemotsetningene som finnes, og organisere og delta I bevegelser rundt det. Og så det jo mulig at det her debattheftet har vært en godt bevart hemmelighet I partiet, vanskelig å vite. Men vi har da mottatt hele fem innspill på det debattheftet, så langt. Så langt. Jeg tenkte bare å si noe kort om de innspillene som har kommet da, hva de har bestått I. Det var et som veldig eksplisitt gikk på det å synliggjøre distriktene I større grad. Og det jo en pågående diskusjon. Det jo et veldig konkret innspill. Flere har sagt at konseptet Forskjells-Norge noe vi kan ha som overskrift for arbeidet og så videre. Det ble påpekt at det manglet noe analyser I de utsendte debattheftene.
Spesielt ble det da problematisert rundt det her med populisme. Knyttet til det? Nei, det var det ikke. I forhold til analysene så var utfordringen at det ikke i større grad ble drøftet Norge som et høyt utviklet kapitalistisk land, og hva det på en måte betyr for oss da. Så har det kommet innspill på det med klassestolthet og klassefellesskap viktig å bygge på. Så kom det et eget parti på, nei, notat på det her medrørende partistruktur. Det var vel Johan Petter sitt. Jeg synes jeg så han her tidligere i dag. Der er han. Ja. Det er vel sendt ut til flere, kanskje, og Johan Petter? Jeg har sendt det litt, Antoni. Ja. Innspill på at å endre styrkeforholdet mellom arbeid og kapital må være sentralt i det strategiske arbeidet. Og et lag som hadde konkludert med at ja, det vil være mulig å bygge et alternativ til fortidens sosialdemokratiske partier. Og et veldig konkret innspill på det med boligpolitikk da, som veldig sentralt element i det å faktisk jobbe for å endre styrkeforholdet her i dag. Og viktigheten av å jobbe i andre organisasjoner enn Rødt. Bolig, pensjon, uføretrygd. Og et av svarene går nok i stor grad inn for at dette skal være en strategi for å bygge sosialismen. Og det kommer jeg tilbake til, hvorvidt dette er strategien for det eller ikke, men det innspillet mente også at man i en første etappe da, måtte konsentrere seg om å samle folk om en politikk som endrer styrkeforholdene. Ja. Så skal jeg si noe om det her med en oppdatert klasseanalyse. For det var jo et av mandatene, sånn sett. Til det har jeg bare å si at det har da altså komiteen ikke gjort. I forhold til strategien så har vi valgt å ikke forholde oss til en konkret klasseanalyse, men å se på de store politiske interessemotsigelsene i samfunnet som sådan. Og vi har lagt til grunn at selvfølgelig hovedmotsigelsen går mellom arbeid og kapital, og at vi fortsatt er i en situasjon hvor kapitalen er på offensiven. Men det å snu den politiske utviklingen og endre styrkeforholdet skal være på en måte utgangspunktet for strategien. Samtidig som mangfoldig arbeiderklassen må ivaretas, og at vi trenger en politisk strategi for det. Litt mer om en sånn strategi da. Det i forhold til klasseanalyse. Poenget er at vi tenker at strategien i seg selv ikke skal inneholde den analysen, men selvfølgelig diskutere som et grunnlag for å utvikle en strategi. Og at det å bruke veldig lang tid eller mye krefter, kan du si, på å diskutere hvilken analyse som skal ligge til grunn, som det uansett vil være stor uenighet om partiet, vil på en måte begrense de viktige diskusjonene om hva det faktisk vil være viktig å gjøre fremover. Poenget er altså at vi mener at det å diskutere klasseanalyser, det å forholde seg til, hva skal vi si, utvikling av politikk basert på en sånn tenkning rundt samfunnet, da, det er ikke det som er det vi mener er feil, men vi mener at å bruke tida på å diskutere hvilken riktig klasseanalyse som skal ligge til grunn, gjør at vi kanskje diskuterer det feil tingene. Ja. Det er jo i denne diskusjonen så vil vi jo på en måte også selvfølgelig tørste inn på det her med forholdet til fagbevegelsen, ikke sant? Og sosialdemokratiet, sånn, og som alt er diskusjoner som skal være en del av arbeidet fram mot utviklingen av strategien. Ok. Så generelt. Dette var mer sånn
overordnet diskusjon vi hadde på et tidlig stadium da, for å diskutere eller for å ha som sånn type felles grunnlag før vi begynte å skulle diskutere mer sånn konkret strategi. Og sosialismen kommer ikke av seg selv, nei. Det mange skritt på veien. Og en avgrensning selvfølgelig at strategidokumentet omhandler hvilket skritt vi må ta fram mot 2025. Strategien ikke et dokument. Det ikke en strategi for sosialisme. Strategien for sosialisme diskuterer vi knyttet til prinsipprogrammet. Så til sosialdemokratiet, hvordan vi skal forholde oss til dem samtidig som vi fokuserer på egen politikk og eget parti frem mot 25 et tema som også må drøftes. Som debattheftet også viste, det jo mange vinklinger i forhold til det å diskutere fenomenet sosialdemokrati. Vi kan vurdere sosialdemokratiet utifra konkrete partier sin politikk. Vi kan vurdere dem som en fraksjon eller en maktfaktor i fagbevegelsen. Vi kan for så vidt vurdere dem som en borgerlig konspirasjon mot arbeiderklassen. Eller vi kan vurdere dem i forhold til det institusjonaliserte forholdet de utgjør mellom arbeid og kapital. Alle de her elementene jo ting som må diskuteres i partiet når vi i strategien må konkretisere hvordan vi ønsker å forholde oss til sosialdemokratiet i perioden fram mot 2025. Men det å ha fire sider med analyse i strategien av sosialdemokratiet, tenker vi at ikke blir riktig innfallsvinkel. Så hvordan vi skal forholde oss til sosialdemokratiet som idé, som vesen, som konkret maktfaktor i samfunnet, altså sånne ting, det må vi nedfelle i strategien, tenker komiteen. Så vi et parti i veldig sterk vekst. Noe som vi har vært enige om at man innebærer et veldig strategisk fokus på organisasjon i perioden fremover. Og betydningen av mange grunnleggende diskusjoner i tida fremover, nettopp for å kanskje konsolidere oss på nytt da, i en situasjon hvor vi har vokst med 4000 nye medlemmer som kanskje som har vært med på veldig få diskusjoner, kan man si historisk sett. Det en kjempeutfordring, rett og slett. Og i forbindelse med partiet Sterk Vekst, så har jeg lyst til å komme innom en medlemsundersøkelse som ble foretatt i høst. I løpet av en uke så var det altså 1800 medlemmer som svarte på en sånn medlemsundersøkelse. Det ganske veldig god respons altså. Og det går an å be Jukke komme på besøk og fortelle om den undersøkelsen, men jeg skal si noen få punkter ifra den. Det som var markant var at de fleste som meldte seg inn før stortingsvalget, veldig unge folk og veldig konsentrert i storbyene. Etter stortingsvalget, hvor lenge det siden nå? 1 år og 5 måneder eller noe sånt? Ja. Så har veksten i stor grad vært over hele landet, og aldersspredningen er mye mer sånn, mye bredere da. Og det jo ganske interessant. Men det viktig å vite da. Altså, men fortsatt så flesteparten av medlemmene født på 80-tallet, bare så det sagt. Ja. I tillegg så var det sånn at hovedgrunnen til at folk hadde meldt seg inn, var nettopp det her utgangspunktet Forskjells-Norge. Og så hadde i spørreundersøkelsen så var jo det delt inn i mange politiske temaer sånn sett, og de langt fleste hadde da krysset av på det her med profittfri velferd og arbeidslivspolitikken til Rødt. Så begge de to punktene var liksom det store. Og feminisme var på
desidert siste plass. Hvorfor? Det får vi egentlig ikke noe godt svar på, sånn som spørsmålene var stilt. Men kanskje er det sånn som i resten av samfunnet, også i Rødt, at altså, man tenker at nei, det er jo noe vi kan. Likestilling vi jo alle for. Sånn, det har jo kommet for å bli. Det kan tenkes, men det er vanskelig å vite. Men jeg synes det var litt interessant uansett. Da. Og så, i tillegg, så var det veldig mange som brukte det her begrepet rettferdighet, og det var derfor jeg sa det jeg sa innledningsvis, knyttet til Rødt opp mot SV for eksempel, litt sant? At det heller ikke som røtter å være for rettferdighet, vi nødt til på en måte å være veldig mye konkretere og sette det inn i en mye mer sånn politisk kontekst. Da. Derfor, skolering, organisasjon, må bli en sentral del av strategien hva utgangspunktet vi hadde da. Så kommer jeg vel mer over til det som nå er forslaget i det vi kan kalle første utkastet. Det er på 14 sider, det kommer ikke til å skje. Det kommer til å bli mye kortere. Det må jo være et arbeidsdokument som vi kan på en måte bruke. Ja. Men det er 14 skier, sånn som det foreligger nå. Ja. Nei, så vi tenker at i perspektivet av frem til 25, så tenker vi på prioritering. Strategien kan ikke inneholde alt som er viktig i verden. Vi må velge hva som er viktigst for oss, og hvordan vi skal gjøre noe med det. Vi kommer heller ikke til å bruke mye plass i strategien på å spekulere i hva som skal komme til å skje utenfor oss, altså som ting vi har liten påvirkningsmulighet på. Men vi kan gjøre noen analyser og noen antakelser. Men ved å lage fortellinger om oss selv, og på en måte si at dette er rødt, og dette skal vi gjøre, og dette er grunnen til at vi skal gjøre det, så kan vi kanskje også i større grad regissere hva som skal være vårt budskap ut, mer enn på en måte å bli at andre setter dagsorden for oss da. Det er jo en stor utfordring å være den som setter dagsorden i den politiske samfunnsdebatten. Men hvis vi har på en måte en klar retning, så er det kanskje lettere for oss selv også å samle oss om det prosjektet da, vi skal holde på med. Så går jeg videre til hovedmålsetningen for strategien i perioden 2019-2025 skal være at strategien er vårt verktøy for å endre styrkeforholdet mellom arbeid og kapital, samtidig som det skal gjøres ved at arbeidsfolks status og klassestolthet er styrka i perioden. Må vi ha tenkt noen kulepunkter under det da, for å si det sånn. Ja. Så foreslår vi på en måte da, som en sånn føring i strategien, at vi er nødt til å ta diskusjon om erkjennelsen for eller imot på en måte da, om den organiserte delen av arbeiderklassen som det viktigste potensielle krafter for samfunnsendring, samtidig som vi ivaretar mangfoldet av arbeiderklassen. Og hva betyr det? Det er jo litt kryptisk. Men det går litt tilbake til denne litt sånn rettferdighetsdiskusjonen, og alle skal med, og alle er like viktige. Men det er en politisk diskusjon, og i hvert fall, hva skal vi si, en politisk prioritering i å si at kanskje er det forskjell på den organiserte delen av arbeiderklassen og resten av arbeiderklassen. Og kanskje skal vi forholde oss til de ulike delene av dem på ulikt vis. Arne Roljordet kan imidlertid opplyse om at vi har faktisk veldig mange uføre som medlemmer i Rødt, bare så det er sagt. Mange uføre. Men så Arne Roljordet sa det på et av de tidligere møtene vi hadde, at han har gått igjen, han har analysert de uføre i Norge. Og det er sånn at 75% av dem er ren arbeiderklasse. Det er liksom hans konklusjon da.
Men det klart at det sier jo noe om... Jeg tenker på det potensialet som ligger I utenforskapet. Det som nå heter utenforskapet jo stort, men de store massebevegelsene, blant uføre og andre sosialhjelpsmottakere for eksempel og sånn, jo ikke stort, men hvilken type retning skal det ha? Altså, den type mangfold da må på en måte ivaretas. Men både apropos diskusjon rundt sosialdemokratiet, både rundt diskusjon om arbeiderklassen og alt det der, da, så legger vi opp til en fremheving og prioritering av den organiserte delen av arbeiderklassen. Og samtidig, egen politikk, egen strategi, ikke kritikk og analyse av hverken sosialdemokratiet eller andre. Det vil det også være fokusert på vår egen praksis da, som politisk bevegelse, enten vi jobber I folkebevegelser, eller sagt, og arbeider, fagbevegelsen, og parlamentarisk, så det på en måte det å vektlegge den måten vi jobber og tenker på, og synliggjøre det som greia. Så har vi også sagt det, at de motsetningene som finnes da, mellom å jobbe parlamentarisk, og det å være et revolusjonært parti, Det må forenes og gis en strategisk retning, men vi legger til grunn I vårt arbeid at det veldig riktig å drive parlamentarisk arbeid, og at det både lokalt og på stortingsnivå en viktig strategisk prioritering av oss, nettopp for å få synliggjort revolusjonær politikk I en demokratisk kontekst, knyttet også til måten vi jobber på, med folk og interesser og bevegelser utenfor det parlamentariske organet. Skal vi se. Ja, det jeg glemte å si innledningsvis var at det komiteen I utgangspunktet også var enige om var at den forrige strategien var bra, altså. Det var ikke mye gærent med den. Men det har vært en diskusjon I sentralstyret knyttet til, altså, den jo aldri evaluert. Så det jo ikke bra. Så vi håper at det blir en del av beretningen at det kommer en evaluering av den forrige strategien der da. Mm. Så foreslår komiteen å jobbe videre strategisk med overskrift av Forskjells-Norge da, som ja, så viderefør det politiske prosjektet liksom. Men det å breie ut begrepet Forskjells-Norge og for eksempel gjøre det til noe mer nå enn kampen mot profittfri velferd vil være viktig. Og så skal jeg si det, vi hadde en diskusjon om dette, du var jo til stede på sentralstyremøtet nå på onsdag nå. Fordi det et eller annet med kampen om profittfri velferdgreia på en måte I stor grad vinner, men det jo mye mer knyttet til det med Forskjells-Norge som vil være viktig for et parti som Rødt, sånn at vi nødt til å videreutvikle den retorikken på en måte da, til å favne rundt flere typer strukturelle maktforhold I det samfunnet vi lever I. Og da trenger vi på en måte konkrete ting, ikke sant? Altså hvis vi tenker Forskjells-Norge I perspektivet endre styrkeforholdet I den neste seksårsperioden, da, ikke sant? Hva det da som blir viktig å gjøre, og hvordan skal vi gjøre det? Og videre legger vi til grunn at betydningen av en økonomisk politikk som peker ut over kapitalismen, men som samtidig viser hva som mulig av omfordeling innenfor dagens system. Fordi en ting den økonomiske politikken knyttet til hvem det som eier, hva maktforholdene knyttet til eiendom og sånne type ting, men som Rødt gjorde med årets statsbudsjett, så ble statsbudsjettet til Rødt omfordelt innenfor den økonomiske rammen som faktisk lå til grunn, men det ganske interessant også å se hva man får til av omfordeling faktisk også innenfor den rammen. Så jeg anbefaler vårt alternative statsbudsjett faktisk et dokument som det går an å bruke mye rundt omkring. Ja. Men økonomisk politikk viktig da, og kanskje ikke et prioritert nok område
har vært. Så kommer vi til det med organisasjon. Og det dreier seg om å diskutere kultur, skolering og organisering. Hva er prosjektet Rødt? Hva er medlemmens oppgaver og plikter? Hvilke forventninger har vi til hverandre? Hva skal ideen med partilagene være? Altså, vi trenger alle de her grunnleggende diskusjonene på nytt, nettopp fordi at vi har blitt veldig mange nye folk da. Og hva skal på en måte partikulturen være? Det var mye diskusjoner rundt det på vendepunkt. Jeg hørte det gikk litt sånn fra gruppe til gruppe. I den medlemsundersøkelsen jeg viste til i sted, så oppga 20% at de ikke hadde blitt kontaktet av partiet enda. Så da vet jeg jo ikke om de hadde vært medlem i uke eller to år da. Men 20% er ganske mye. Men dette har vi diskutert veldig lite konkret på, enda i komiteen i hvert fall. Men vi har tenkt at det er de tre stolpene som organisasjonsdelen i strategien skal bygges rundt. Det betyr jo at det er stort rom for påvirkning, faktisk. I og med at vi i komiteen har så lite enda. Ja. Ok. Så skal jeg avslutte med å si noe om arbeidet videre frem mot landsmøtet. Det komiteen også er pålagt å gjøre er å foreslå en handlingsplan for 2019 og 2020. Jeg litt usikker nå om det er 2020 og 2021, men det er ikke så nøye. Ja. Så den har vi ikke jobbet mye med enda, så den sier jeg faktisk ingenting om, men det er klart at det vil jo være et mye mer konkret dokument igjen enn strategien da, ikke sant, og mer avgrenset, fordi at det snakker om en toårsperiode. Så er det sånn at komiteen skal ha i utgangspunktet sitt siste møte for å ferdigstille dokumentet før utsending neste lørdag. Så alle som har lyst til å påvirke må da på en måte komme med innspill før den tid. Før man kommer til selve forslagsprosessen da. Den sendes da ut i begynnelsen av februar, og forslagsfristen vil da være 5. april. Og helga 6. og 7. april vil komiteen sitte og jobbe med innstillinga. Og så sendes alt ut den 12. april. Og så har sentralstyret vedtatt, eller nei, nå har landstyret også vedtatt det, at etter forslagsfristen, når innstillingene sendes ut, så vil det kun være mulig å levere inn endringsforslag på allerede innleverte forslag. Og så er det landsmøtet. Så det jeg tenker på en måte blir de spørsmålene til diskusjon som jeg foreslår for dere da, det er hva er tenkingen rundt den overordnede innfallsvinkelen fra komiteen. Altså, da tenker jeg på det her med hovedmålet, altså de bitene der. Forskjells-Norge, fortsatt det politiske hovedprosjektet. Synet på forholdet mellom parlamentarisk arbeid, representasjon og alt det andre arbeidet vi gjør i ulike bevegelser. Så, ja, jeg må si en setning til om det, fordi jeg vet ikke hvordan jeg skal synliggjøre det da, men det er klart at det er jo alt det andre arbeidet vi gjør, og alle de andre medlemmene vi er, utover dem som sitter i en parlamentarisk rolle. Det er jo det som er den største delen av partiet. Ikke sant? Og så er spørsmålet, hvem skal gjøre hva, og hva er det som er synlig? Jeg husker for eksempel i mitt eget partilag, når vi diskuterte foran stortingsvalgkampen, så var det sånn, ja, men det kommer jo ingenting på 6-timersstand, for eksempel. Men da tenker jeg at, nei, men det er kanskje veldig, veldig få som er synlige i den valgkampen som Rødt driver på med. Vi har begrenset ressurser. Hvis man vil at ting skal skje, så må man kanskje gjøre noe selv da. Det er jo veldig lov. Ok, det er kanskje det ikke er kapasitet til det.
på det partikontoret, eller hvem det nå som helper I særen. Ok, kanskje noen av oss kan gå sammen og si at dette også en viktig del av Rødts politikk, dette kan vi kjøre på når valgkamputspill på. Presseoppslag, altså prøve å jobbe for sånne ting. Altså jeg tenker at vi nødt til å se på hverandre mer som vi, mer enn på en måte dem og oss andre da. Og I hvert fall forstå hvem som største delen av partiet, og hvor på en måte der man, hvor man, og hva man gjør da, sentralt. Så tenker jeg det her satsningen på organisasjon, partibygging, kulturarbeid, organisasjonsstrukturer, altså alt det der, tenker jeg at det ordentlig til å få innspill på. Og selvfølgelig da også konkrete målsetninger og arbeidsområder for å nå strategiens hovedmål, om da å endre styrkeforholdet mellom arbeid og kapital. Takk for meg.